Å, herregud! Så dette er et uendelighetsspill. Ok, let's go. Velkommen til en annen type video. Jeg liker egentlig sånne spill som dette her, og hvis det skjer på PlayStation, så er jo det bare supert. Men det er en god stund siden jeg har spilt dette her. Så det kommer an på hvor vanskelig er det, liksom. Hvor morsomt er det? Det var liksom et veldig sånn ålreit spill sånn sett. Så jeg kjøpte det akkurat. Å nei. Og så er det grin. Og det er sikkert Baptiser. Aha. Her er det lundreiene, vet du. Det gjør vi ikke. Aha. Med mindre man Akkurat. Ja, at det er in game money, da syns jeg det er greit. Men når det kommer til in ring money, så gjelder det her å ikke la seg friste. For det går fryktelig fort mye penger, og vet du hva jeg snakker om? Hvis man skulle la seg friste til sånne ting. Nei. Så det er rett og slett ikke en god idé. Så kan man holde seg unna, så er det det aller beste. Rett og slett. Og det handler vel om å få ned mange flest mulig, tror jeg det var. Så akkurat nå så er det selvfølgelig første verden, det er gøy og sånne ting. Så dette er jo noen ting Når jeg liksom kunne det, da, så Facebook-spill og sånt, det er jo noen ting jeg brukte å gjøre før i tiden. Men så ble det jo sånn hva skal jeg si Ja, altså hvis den der går helt ned, så er det liksom dau og sånn. Nå ble det forklart av en som er ganske god på data, da, så godt som det lar seg gjøre, at det dreier seg om at det gjorde om konverters, HDMI-konverter og lignende. For at før hadde jeg nemlig PC-en min som og brukte TV-en som skjerm, og da var det jo gøy å bruke PC og alt det der. Men så skjedde det noe der med de kablene. Det gjorde det om til copyright. Hvilket betyr at du fikk liksom ikke gjort sånn. Og siden har jeg ikke orket å prøve å liksom koble det til den gangen, da. Selvsagt, det kunne jo vært ideelt å teste noe sånt noe en vakker dag, men det er liksom ikke helt greia mi. For jeg har ingenting lenger som er godt å sitte på så nære TV-en. Score, hva er det vi skal da Ok, så du kan earne coins, tydeligvis. Er dette runde to, eller åssen? Det ser ut som at det er ikke noe savings, det er ikke noe sånne ting. Så det er jo veldig synd. For de Facebook-spillene jeg har hatt tidligere, de har rett og slett hatt en form for save. Som gjorde at ja, hvis du var uheldig med dette her, så Eller ikke dette her, men sånn og sånn, så kunne du liksom likevel Å nei. Få til å spille der du slapp. Nå har det nok kupongen drept Sigi. Det er så finesse, vet du. Å nei. Men nå tror jeg vi kan save den blubben der ved å gjøre sånn. Så smetter vi til. Og hvis du får liksom til å treffe godt, så kan du få sånne. Og det er jo det man vil. Så jeg tror at dette spillet er en sånn type spill man lett kan bli hekta på. Hvis man føler at dette takler man. Og det er vel en følelse jeg sliter litt med å få av andre spill. Men får man det, så er det liksom veldig ok. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal gjøre, for at den kommer seg ikke inn dit. Kan hende jeg taper. Det har jeg prøvd. Å nei. Så jeg har sånn at hvis jeg treffer nå, så kan jeg myrde noe av det. Er sånn at å gjøre det enn å smette den i Å nei. Inn dit, skal jeg til å si. Og den kommer jeg aldri til å få til. Nei. Å nei, nå taper jeg. Tror jeg bare smetter den i andre etasjen. Hvis jeg kunne få treffe med deg, så ble jeg kvitt, liksom.
Ja. Den var ikke så lett å si. Litt sånn bom og uhell nå, så er det liksom sånn. Det var ikke rare greia, det, selvfølgelig. Nei. Nei, altså, det var feil vare. Jeg trodde jeg så noe annet. Ok, så der fikk vi den. Det vi trenger, er en blå. Endeligen, liksom. Jeg får ingenting for det, sikkert. Så det virker som at den er ganske så vanskelig, liksom. Ikke bare. Men er man inne i det sånne spill, så tror jeg ikke det er så stort problem. Ålreit. Jeg er jo skikkelig lost kind of thing her, da, men gå på hengende håret sitt. Nei. Fikk én, liksom. Og så må jeg se åssen dette. Ok. Å, ja. Ja vel. Ja. Ok, da kjenner jeg litt mer. Nei. Den tror jeg vi springer og spretter. Å, nei, dæsken. Nei! Og så var det feil farge som jeg tror. Vet du, jeg ser noen ganger bare på. Jeg husker at var det ikke sånn et slags heksespill før i tiden som man kunne gjøre så mye grei med? Jeg syns jeg husker det. Nei, den traff jeg ingenting med. Det ser ut som den daua oppi plassen en plass. Hadde bare liksom fått til det, så. Og den går rett i taket, den òg. Jeg aner ikke hvor den ender, egentlig. Jeg vet ikke hva dette er for noe heller. Ja. Jeg tror jeg er her. Nei. Å ja. Ok, der fikk jeg deg. Ops. Å ja. Det er sånn Halloween-grei. Vet du, jeg skjønte ikke helt hva i alle dager som hendte nå. Beklager. Nei, ok, ja, så gikk det sånn, ok, liksom. Nei. Det blir verken lett eller gøy. Fikk jeg deg, men jeg har en ekkoklump der oppe. Greit. Ja, da fikk jeg 2 stjerner. Det er jo. Nå fikk jeg 10 kroner, ja. Ok. Det er greit, som jeg sa, så lenge det er in game earnings. Hvis man kunne treffe fint med den der, så er det en god start. Hvis ikke, så er det liksom bare niks. Yay. Kittelvars med deg. Der, veit du. Nei. Prøver, jeg lover. Det funker skitdårlig. Her må du liksom sette deg på et sånt. Er du kødder nå, eller? Der sitter en rød liten jækel. Vi vet liksom ikke. Ok, han traff vi sånn der med, liksom. 15, og den gikk. Eller ikke. Ok, jeg tror det er lettest å myrdiskere den der. Nei! Ok, så jeg skjønner moroa med dette her. Greit. Fikk vi den, i hvert fall. Der fikk vi av deg, din lille. Hvor den. Hei.
Der fikk vi den. Hei. Ja. Får vi han, tror du? Stakkars siste dotten. Jeg vet ikke om de har noen ting å si. Kanskje det er liksom en bonus at jeg greier den, så får jeg et par. Å, det kunne synes jeg da. Ok, så jeg kjenner mora. Skal vi se. Vi holder på litt grann til vi. Så lenge du får mer smak av et sånt spill, så tror jeg det er vanskelig å slutte. Når man ikke har det så veldig sånn, så er liksom... Det er ikke så spennende. Tenk om jeg hadde... Men nei. Det var veldig greit å gjøre sånn. Det var liksom et pent forsøk på å få til ting. Skit. Jeg vet ikke hvordan det er med den rage-feelingen, ja. Det kan hende at koppen går i Adundra snart. Jeg har satt den i andre etasje. Ok, nei, den har ingenting å si. Død. Ja. Endelig den. Ja. Det er helt innenfor det. Har du sett på maken? Så fikk vi en gul en til. Ok, så der setter du deg. Og der skulle jeg ha skott. Yes. Og så prøver vi... Nei. Nei! Nei! Yes! Ja! Skal vi se... Ja! Ja? Nå da, må vi få lov til å få den der. Yes. Nei. Ah. Fikk en ghost til, og det er ikke så dårlig. Dette er liksom helt ok. Ja. Den der blir ikke grei. Nå dør vi snart av rotter her. Jeg er ikke død da, så... Unnskyld at jeg blir litt stille, men jeg visste ikke at det krevde så mye konsentrasjon. Nei! Du, det er ikke greit. Kan vi få... Nei, men... Bokkesynne gråsmå blir... Nei... Nå, du. Selv om det var virkelig litt sånn... Problemet er den teite trøttheten. Den er jo den dritvis med meg i dag også. Mm-hmm.
Kom, men priserne, jeg gjorde det bra jo. Yes, det får ikke mer enn 20 kroner. Vi fortsetter, for det var litt tilfredsstillende. Men du kødder nå, eller? Vi setter den i andre etasje. Okay. Okay. Tenk om jeg kunne treffe den der. Nei, så var ikke du en sånn drittball. Vi sender den rette åkeren. Jeg kommer jo til å dø. Ja, hei. Hei, herregud. Og så. Den er i hvert fall ikke vits i å ta tak i. Og jeg er i hvert fall død, ja. Der, endelig, liksom. Men du. Men hører du? Den sender vi opp til andre etasje, den sender vi opp til andre etasje, den sender vi opp til andre etasje. Nå dør jeg. Nå dør jeg bare riktig. Hei da. Natte. Hei da. Hei da. Jeg er jo død uansett. Herregud, se på det der. Bare å putte dem opp i andre etasjen. Kling. Da er det en klinkekule som klinker til koppangen, og det er ekkelt. Sikkert den igjen. Den der var fader med teit. Send dem opp i skitetasjen. For du kan ikke hjelpe meg. Du. Send dem rett til skitmaken. Marka. Jeho. Men det går litt bedre nå, vel? Forsiktig. Nei. Du, det er ikke ok. Det var ikke så det skulle være. Og jeg fikk en liten grei. I'm saying if I'm taking them, then everything going down.
Hvis du ikke visste det, så var det en som gikk. Ding dong, ding dong, ding dong, ding ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Can take that way. Skit, nu är det ju bara... Skit, nu vart det vanskligt, säg. Nej. Absolut inte. Jag tror vi sänder det långt upp i första etagen. Ja, det är den där som man skulle klinka till, men hej då. Nej då. Här finns det väl inte något hopp om att få riktig typ av böll. Du är en riktig stor böll. Så jag kommer att dö oavsett det de säger. Och då tar det slut för evigt där. Inte bryr dig så jäkla mycket nu. Nej! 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 Nej, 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 ni får inte döda mig. Inte döda kuppen. Det är inte snällt. Thank you. Jag fick en trofé. Herregud. Jag skadade. Jag tror inte man fick det i detta game här. Nu ska jag med mitt lilla grej. Nej. Ja. Det finns fler än du som stirrar som där på koppongen. Ja, varför inte sig? Nej. Nej. Ah, ah. Nej. Ah, ah, nej. Ah, ah. Vad tog dig? Nu fick vi äntligen dig. Myrd, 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 myrd. Tack så mycket. Kom ihåg att vi inte klarade den än. Skit. Nu dör man ändå. Nej. Men är det... Är det möjligt? Jag fick ett spöken. Det är spöken under sänga. Åh, spöken under sänga. Åh, spöken under sänga. Åh, spöken under sänga. Dun, dun, dun. Tararara, 30 kronor. Yay. Noll stjärnor. Ja, men hej då då. Okej då. Ta skiten. Och ta mina pengar, tu. Hej.
tror jeg skulle nesten gjøres, men bare nesten. Og det kan du tro det. Takke så himmelig mye. Nei, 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 nei. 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 Å begynne vel lovlig. Vanskelig. Ha-ha-ha-ha. Bom shakalaka bom bom. Bom shaka bom bom. Asa gade bom bom. Det bryr deg ikke med om deg i dag. Du tapte, tapte, tapte alle enn hva. Vi setter deg der, for vi visste ikke hva det. Nei, men du, hvilken fare er du da? Nei, du kjenner at den der lille makken der, han hadde en annen fare. Men nå fant jeg makkens lille fare, så da tok jeg deg. Og tok deg. Nei. Nei, det her er ikke bra noen sted. Men synger vi en sang i taperhetens navn. Nei! Nå så jeg feil fall igjen. Tenk om han bare kunne få deg til meg. Da ville det blivit så fint. For jeg er peeping dum, å ja. Å ja. Å ja. Jeg piper. Men du, det her får være nok. Og så fikk jeg ingen stjerner. Hjertelig tusen takk for at du så på denne videoen, yay! Halloween Bubble Shooter! Vil koppangen fortsette? Antagelig. Vi får vist ikke lov til å se nedover hvor mye det er. Så ja, ha det bra da, folkens. Vi syns, vi syns. Take care. Husk å like videoen. Turn on notification. Subscribe og kommenter. Så ha det bra. Ha det!